Nei, dette er forferdelig. Har de tenkt over at jeg vil bli latterliggjort for hele landet? Ja, men tok du så høre ikke under meg, herr politimester? Nei, men jeg hadde i passet bedre på da Jesper Aasen satt i tinghuset. Ville dette ikke ha skjedd? Ja, hva er de vil, forresten? Under Danniks be om tillærelse til personlig å lede forfølgelsen. Ja, det skal de få. Jeg skal sørge for at de får full makt og sende ilbrev til samtlige lensmenn. For nå skal denne Jesper Aasen fanges, død eller levende. Skriv! Til den der innfangen nevnte forbryder Jesper Aasen, Sogndalsfjæren, utloves en belønning av 300 spesiedaler. Men det finnes nok deg som vil tjene deg pengene, Johannes. Ikke vi, lensmann. Nå har jeg ikke sett deg smile på 15 år, Johannes. Gjest er en mirakelsmann, han. Ja, han er så. Altså, denne Mons Peder Mikkelsen lå lede forfølgelsen, akkurat som vi lensmenn ikke kunne våre saker. Bare kunne fakke denne helvete, sier Spåsen, så kan hvem som helst lede forfølgelsen for meg. Skal vi endre ham, lensmann? Nei, det er for varmt. Jeg må ordne med mannskap. Farvel. Ja, altså.